Det er ikke noe viktig. Bare glem det, Camilla. Bare glem det, du. Bare glem det. Glem det. Ikke bry deg om det. Bare glem det. Jeg heter Camilla. Jeg er 17. For noen år siden så fikk jeg en kraftig hørselsskade, og etter det så hørte jeg mye dårligere. Jeg har fremdeles ganske nedsatt hørsel. Men jeg prøver jo å være som andre. Men det er jo en del kjipe situasjoner, og spesielt i klassen. Jeg er Håvard, 16,5. Det at jeg hører dårlig ble først oppdaget da jeg var sånn 8-9 år gammel. Men jeg har sannsynligvis hørt dårlig hele livet. Han var ganske sent til å begynne å snakke, og vi merket etter hvert at han fulgte ikke så godt med, og han hørte ikke etter. Og vi så også at språket hans, han hadde store problemer med språket. Og da de avdekket at han hadde et høreproblem, så skulle han begynne med høreapparat, men det ville ikke Håvard. Men så hørte jeg dårligere og dårligere. Så etter at jeg begynte på videregående, så bestemte jeg meg for å prøve, og det hjalp skikkelig mye. Mange ungdommer har problemer med nedsatt hørsel, som gjør at de får vanskeligheter med å følge med i en klassesituasjon. Altså, uten høreapparat, så hører jeg at det er lyd, men jeg skjønner ikke hva som blir sagt. Det er ikke bare det at lyden blir lavere, men det blir også mye mer utydelig. Ja, og så har du kommet såpass langt at dere begynner å bli ferdig med å sette sammen selve hovedkartet deres. Og nå skal vi montere denne på celleplata. Fordi jeg har hørt dårlig hele livet, så får ikke jeg så mye kunnskap gratis. Der andre lett hører voksne som diskuterer, og radioen, nyheten og så videre, så må jeg på en måte få kunnskapen på en annen måte. Jeg må ha ordentlige forklaringer på begreper, altså folk må fortelle meg hva ting betyr. Det er ikke fordi jeg er dum at jeg ikke har oversikt overalt. Men jeg har blitt ganske god da, til å gjette på hva som blir sagt hvis jeg ikke hører noen ting. Men det er jo ikke alltid at jeg klarer å oppfatte hva de sier. Men noen ganger når jeg svarer på helt andre ting enn det de spør om, så er det dritflaut. Så her så holder jeg stort sett kjeft og bare ser ut av vinduet. Skolen har et særskilt ansvar for å tilrettelegge for at alle elever skal kunne få med seg undervisningen. Det betyr at dere får utdelt en tegning. Kan du snu deg så det går an å høre hva du sier? Jeg blir så irritert på teite lærere som ikke tar hensyn. De vet jo at det er folk i klassen med nedsatt hørsel, ikke sant? Og da burde de jo i hvert fall sørge for at vi også får med oss hva som blir sagt. De gidder jo ikke engang å bruke de tekniske hjelpemidlene, fordi det er så vanskelig. De tror at de bare kan snakke litt høyere, men det gjør de jo heller ikke. Vi er jo seriøse mennesker, vi også, med rettigheter. Og da vil dere bare få større nåler, slik at jeg sitter på at alle får sitte og blør. Kan du gjenta det du sa? Dette er det verste jeg vet. Jeg er jo også en del av klassen. Jeg vil også være med å le. Følelsen av å bli tilsidesatt på grunn av et handicap kan være tung å bære. Vanskelighetene blir også lett synlige i en klassesituasjon. Særlig når læreren snakker lavt. Eller slår med hånda foran munnen. Eller går mye rundt. Eller rett og slett vente med å skru på mikrofonen til midt ut i setningen. Hvilke type blodårene?
Hører dere noe? Eller når utstyret ikke virker, eller bare virker litt grann. Hører dere noe? Eller når hun står med ryggen til. Tegning som dere da skal forklare hva som skjer i det store og det... Så tar vi 5 push-ups. Enten på knærne. Mange hørselshemmede ungdommer prøver å undertrykke problemene, fordi man ikke vil skille seg ut. I stedet lever man i evig stressmodus, fordi man hele tiden må anstrenge seg for å få med hva som sies og hva som skjer. Håvard, nå må du følge med. Jeg har byttet øvelse. Jeg blir ofte veldig trøtt, og det går utover skolearbeidet mitt. Jeg er en klasse på 30 elever, og når jeg sitter alene der, så blir jeg veldig sliten. Så når jeg kommer hjem, så må jeg sove i 2 timer. Og så må jeg ringe en kompis for å spørre om hva vi gikk innom på skolen i dag. Og så kan jeg begynne med leksene. En kartlegging av problemet i form av en hørselstest er første skritt på veien når det gjelder å tilrettelegge for bruk av hjelpemidler. Og nedsatt hørsel, enten på det ene eller begge ører, kan arte seg på mange forskjellige måter. Det er mange måter å ha nedsatt hørsel på. Det vanligste er sånn som jeg har det. Jeg hører veldig dårlig i lyse toner og har vanskelig for å oppfatte S-er og andre konsonanter. Sånn ser min hørselskurve ut. Egentlig skal den streken være omtrent rett bortover hele, fra dypeste bass til høyeste diskantlyd. Men vi ser at rett over 500 Hz, som er en sånn tone, så begynner kurven å falle bratt. En 5000 Hz tone har jeg store problemer med å høre. Hørselskurven min, den har et fall liksom akkurat der som vanlig stemmeleie ligger. Det er ikke bare at stemmene blir lavere, men de blir liksom grumsete og utydelige. Spesielt hvis mange snakker samtidig, så er det nesten håpløst. Jeg mister også ganske mange endelser og stavelser i ord, og noen ganger så blir det skikkelig flaut. Så som første dagen da jeg var 15, da gikk det opp med at det heter organisasjon, og ikke organisjon. Så det er ganske mange mennesker som prater utydelig, og da detter det ganske mye bort, og det er ganske vanskelig. Kort fortalt, lyd er svingninger som setter luftas molekyler i bevegelse. Hvis det er få svingninger per sekund, oppfatter vi det som dyp bass. Og jo flere svingninger per sekund, jo lysere blir tonen. Målenheten for svingninger per sekund, altså tonehøyde, kaller vi hertz. Et normalt øre hører fra om lag 20 til 16.000 hertz. Kurven i et såkalt audiogram er en visuell fremstilling av hvor følsomt øret er i forhold til antallet svingninger. Med andre ord, hvor svak lyd ørene dine er i stand til å oppfatte på ulike nivåer av tonehøyde. Lyd fra vanlig tale ligger innenfor området 250 til 8000 Hz. Det er også her øret normalt skal være mest følsomt. Har vi et hørselstap i for eksempel bassområdet, må styrken økes for at vi skal kunne oppfatte lyden. Volumet innenfor dette området må altså opp, ellers høres det slik ut. Og som jeg nevnte, så var det disse transistorene, de skal på hver sin side her. Hvis det derimot er i diskantområdet vi har mistet evnen til å høre, kan lyd oppfattes slik. Og som jeg nevnte, så var det disse transistorene, de skal på hver sin side her. Et såkalt bassengtap med tap i mellomtonene kan høres slik ut. Og som jeg nevnte, så var det disse transistorene, de skal på hver sin side her. Mange ord høres også helt annerledes ut uten diskantlyd. Hør på det ordet her, for eksempel. Stol. Skjelett. Skrur vi på diskanten, får vi plutselig et helt annet ord. Stol. Skjelett. Det er derfor jeg har problemer med engelsk. Fordi mange engelske ord er vanskelig å tyde med et hørselstap i diskantområdet. Sju. Sju. Skip. Skip. Jeg har en flink engelsklærer som lærte meg lydskrift. Det er skikkelig lurt, for om jeg ikke klarer å høre hvordan et ord skal uttales, så kan jeg jo lese meg til det. Et eksempel er ordet child. Jeg ante ikke at det ordet uttaltes med T i begynnelsen. Child.
Det som Håvard og Camilla opplever er noen av de vanligste formene for hørselstap, og da spesielt hos unge. Ofte når vi har et sånt hørselstap blant unge, så kan det ha vært et arvelig tap, eller det kan ha kommet av sykdom eller skade. Og da sitter det veldig ofte i det indre øret her. Vi har øregangen her, trommehinna, som de fleste kjenner til. Så har vi mellomøret og sneglehuset, som vi kaller det, det indre øret her. Mange ungdommer, og også voksne, går i dag med høy musikk på ørene sine, eller går på konserter og utsetter ørene sine for mye høy lyd. Og det som kan skje da, er at det oppstår en skade her inne i det indre øret, som gjør at man får nedsatt hørsel. Enkelte har nedsatt hørsel bare på det ene øret, eller kan også være helt døve på det ene, men høre normalt på det andre. Man hører da ikke i stereo, for å bruke musikkspråket, men i mono, altså det er ingen bredde i lyden. Fredrik? Dette medfører tapt retningssans for lyd. Fredrik. Man hører altså lyden, men har vansker med å bestemme hvor lyden kommer fra. Når noen roper på deg, er det vanskelig å høre hvor de er. Når mange snakker samtidig inndørs, så har normalt hørende en evne til å dempe ned det man ikke vil høre, mens man fokuserer hørselen på det man vil høre. Enzymer som spalter protein, karbohydrater og fett, så at det er... Det kan ikke hørselshemmede på samme måten. Det er også viktig å være obs på i en klasseromssituasjon. Men hvordan kan vi gjøre det best for den som har fått et hørselstap? Hvordan kan vi tilrettelegge skolesituasjonen best mulig? Hva kan lærerne gjøre? Hva kan medelevene hjelpe til med? Hva finnes av tekniske hjelpemidler? Ifølge norsk lov så har alle rett til en best mulig undervisning, selv om man har et handicap. Og en hørselshemming er jo et handicap det er fullt mulig å leve normalt med. Man er bare nødt til å ta en del hensyn, bruke de mulighetene og hjelpemidlene man har. Og dette gjelder selvfølgelig også i klasserommet. Det er jo ikke så vanskelig som mange tror. Av de tekniske hjelpemidlene er høreapparatet nummer én. Cirka 200 000 nordmenn bruker høreapparat. For meg var dette skikkelig vanskelig. Det å begynne med høreapparat var på en måte å fortelle hele verden at jeg var annerledes. Men jeg måtte bare prøve. Så jeg ble flinkere til å bruke det ettersom jeg skjønte hvor bra det var. Når jeg har det på, så føler jeg meg mindre annerledes, men jeg blir jo veldig sliten etter en lang dag. I dag finnes apparatene i mange forskjellige utgaver. En liten mikrofon sitter på toppen, og apparatet forsterker de lydene som trengs. Dagens teknologi har kommet så langt at i dag så kan vi tilpasse høreapparat til de aller fleste hørselstap. Og da foregår tilpassningen på bakgrunn av brukerens audiogram, altså hørselstesten. Men selv om man får et høreapparat som forsterker de frekvensene som man har nedsatt hørsel i, så blir det ikke det samme som å høre normalt. Det finnes også en helt spesiell type høreapparat for de med så store hørselstap at de har liten eller ingen mulighet til å oppfatte tale i et vanlig høreapparat. Det kalles cochlea implantat og består av elektroder som blir satt inn eller implantert i sneglehuset i det indre øret, og et eksternt apparat som kobles til elektrodene. Det eksterne apparatet fungerer som et høreapparat og fanger opp lyd og sender dette videre til sneglehuset, eller cochlea, som er det medisinske uttrykket. Derfra blir signalene sendt videre til hjernen, som tolker lydbildet. CI er et fantastisk hjelpemiddel, som har gitt mange døve muligheten til å høre igjen, selv om det ikke er optimal hørsel. Før hørte jeg nesten ingenting. Etter at jeg fikk CI, jeg hører bedre. Det er også bedre å lære norsk. Jeg har også begynt å bruke apparatet på skolen og når jeg ser på TV og sånn. Det er egentlig ganske kult. Bruker du det hele tiden, eller? Ja, nesten alltid, men med FM-utstyr så blir det jo kjempebra. FM-sender, da? Det er deg. I hvert fall når det funker og når læreren gidder å bruke det. Kan du ta på mikrofonen? Nei, jeg vet ikke om den mikken venter en gang. Jeg kan heller prate og høre deg, du vet det, jeg har god stemme.
Et av de viktigste tiltakene for hørselshemmede på skolen er bruk av tekniske hjelpemidler. FM-utstyr er kanskje det mest brukte i dag, og er en FM-radiosender som overfører lyd fra ulike kilder til høreapparatet. Man kobler til mikrofon, men kan også koble til telefon, lyd fra TV, radio, MP3-spiller, CD-spiller, DVD, PC og så videre. Slik kan den hørselshemmede få inn lyden direkte ved å sette høreapparatet i FM-stilling. Med mikrofon på læreren får man nesten bort all bakgrunnsstøy. Hører dere meg? Det største problemet med FM-utstyr er at læreren ikke ser poenget. De trenger bare å ta på seg mikrofon, that's all. Men noen har en medfødt angst for alt teknisk. Og når det ikke virker med en gang, så er det liksom hands off. Heldigvis så finnes det noen smarte elever som vet hvordan man skifter et batteri og sånn. Så egentlig så burde det jo ikke være noe problem. Bare læreren vil da, selvfølgelig. Er det bra nå? Hører du meg? Det som er så ålreit, er at du får nesten bare lærerens stemme, fordi mikrofonen sitter på han. Og da lurte jo hun på hva vi skulle med disse store transistorene, og den skal vi montere her. Men det kan være en ulempe å ikke høre de andre så godt også. Så lærerne må gjenta spørsmål fra de andre elevene, og noen av lærerne er flinke til det. Ja, hun lurer på hva hun skal bruke disse store transistorene til. Disse er transistorene. Men det beste er hvis det er mikrofoner i klassen også. Det er det mange skoler som har, og da må alle elevene lære seg til å snakke en av gangen, og det er jo bra for alle. En fjerdedel pluss en åttendedel er lik x gange 4. Så man hører tydelig forskjell på FM-mottak og høreapparatets egen mikrofon. En fjerdedel pluss en åttendedel er lik x gange 4. En fjerdedel pluss en åttendedel er lik x gange 4. Men selvfølgelig, det er ikke bare gull. Ofte så hører du mye pustelyder og sånn. Og hvis læreren har på seg mye juggel rundt halsen, så kan det lage skrapelyder. Eller du kan skrape lyden av andre årsaker. Noen har mikrofonen på den ene siden av seg, for eksempel oppå skulderen, og når de da snur seg den andre veien. Derfor er bøylen min klart best. Men som sagt, noen lærere er rett og slett bare klønte. Og da sier jeg bare, glem det! Ja, nå skal jeg vise dere litt på tavla om disse her transistorene. Nå skal dere høre her at Nei, nå virker ikke denne skiten igjen. Batteriene er gående, dem altså. Det er mange lærere på en videregående skole. Og det er mange vikarer. Og vi bytter klasserom hele tiden. Så det er jo ikke alltid det funker, men når det funker, så funker det jo ganske bra. Det er heller ikke så gøy å føle seg som et hår i suppa. Som en brems som alle må ta hensyn til. Så det burde også læreren tenke litt over. Teleslynge er også et mye anvendt utstyr, og virker i prinsippet på samme måte som FM-senderen. På blodåresystemet. Dersom ikke FM- eller teleslyngeutstyr brukes, er mikrofon og høyttaler også et greit hjelpemiddel. Med høyttaler behøver man ikke heve stemmen, man kan snakke helt vanlig. For de med mindre hørselstap er ofte høyttalersystem den beste løsningen. Da kjører vi i vei. Da tenker vi at lyden er på, alt er i orden. Dessuten er det noe alle elever har glede av, for alle hører tydeligere. Du har ikke lyst til å stille i koret, da? Hva sa du? Har du lyst til å stille i koret? Hæ? Skal jeg spille koret? I rom med lang etterklang er det vanskeligere for den hørselshemmede å oppfatte ting. Å lyddempe klasserommet kan derfor være til stor hjelp for å øke tydeligheten på ønsket lyd eller tale. Akustiske plater i taket, tekstiler på vegger og foran vinduer hjelper på dempningen. Tennisballer på stolbena hjelper å dempe støyen betraktelig på harde gulv. God akustikk er en forutsetning for at et høreapparat skal virke optimalt. Og godt lydmiljø er også bra for alle. Mm. Så,
Du må bare slå balansen. Går det å falle så jævlig? Ja, først i sving. Hvem er det som har reaksjon på trykk nummer 1 og 3? Nei, du har ikke det. Men du har det. Da har du blodtype A. Jeg er helt avhengig av å sitte sånn, at jeg ser flest mulig når de snakker. På grunn av noen blodårer er mye tjukkere på grunn av det kommer... Spesielt læreren, da. For meg så hjelper det å kunne lese på munnen, og den teknikken lærer man seg ganske fort. Derfor sitter jeg ved vindustrekka. Jeg får lyset bakfra, og jeg kan se de fleste ganske tydelig. Og dessuten så har jeg en svingstol, da, sånn at jeg ikke blir helt ødelagt i nakken. Hadde jeg sittet på den andre siden, så ville jeg sett klassen sånn. Når det er plass nok i klasserommet, kan det også være fint å sette pultene for eksempel i en O-formasjon, eller en U-formasjon, eller en V-formasjon, slik at den hørselshemmede lettere får visuell kontakt med alle. Jeg må fortelle om en typisk episode som skjedde første året på videregående. Jeg kom løpende inn på skolen, litt sen som vanlig. Da jeg kom til klassen var det tomt. Det var ingen der. Jeg skjønte ingenting. Men så kom det en lærervikar som vi hadde hatt dagen før. Du, hvor er de andre? De andre? Nei, de dro med bussen klokka 8. Dere skal jo på Teknisk museum i dag. I dag? Har du ikke fått med det? Nei. Nei, altså, det var det siste jeg sa i går, før vi slutta. At det var fremskyndet en dag. Og det har, du har ikke fått med det da. Du må følge litt med da. Nei, det var ikke første gang jeg opplevde et sånn dødspinnelig øyeblikk. Men jeg mener, det er egentlig ganske lite som skal til for at vi skal slippe sånne episoder. Læreren spør meg mange ganger om jeg har fått med meg det og det og det. Men hvordan kan jeg vite det? Jeg kan jo ikke vite om jeg har fått med meg noe jeg kanskje ikke har hørt. Derfor så må det jo skrives ned. Det er flere ting vi lærere må huske på når vi har elever med nedsatt hørsel. Vi må bruke det hørseltekniske utstyret, i tillegg til at vi må sjekke at det virker, og at vi bruker det riktig. Så må vi bli mer bevisst på eget stemmebruk. Ikke snakke for fort, snakke tydelig, men ikke overdrevet, ikke for høyt eller for lavt. Det hjelper absolutt ikke å rope. Vi må aldri stå med ryggen til når vi forklarer noe. Skriv igjen noe på tavla, så snur jeg meg før jeg begynner å forklare. Jeg går heller ikke så mye rundt i klassen. Står helst rolig foran. Ikke stå med ryggen mot vinduet. Stå heller sånn at du får godt med lys på deg. Hår som skjuler ansiktet bør man også prøve å unngå. Og et par ting til. Det er klart bedre med en mindre klasse enn en stor når du har en tunghørt elev. Det gjør det lettere å følge med. Så, Camilla. Prosjektarbeid kan være vanskelig for tunghørte, så tenk også litt over dette. Elever som har hatt nedsatt hørsel hele livet, kan ha et dårligere begrepsapparat fordi de ikke har fått med seg alt. Og til sist, når du tar kontakt med den hørselshemmede, er det ofte bedre med en skulderklapp enn å rope. Vil du svare på det, Camilla? Ja. Å få en elev med en funksjonshemming gir også mulighet for meg som lærer til å øke min kompetanse. Som lærer er det viktig å tenke på hva eleven får med seg i min undervisning, og eventuelt hva hun ikke får med seg. Hva er det som kommer etter eleven? Det er også viktig å ikke gjøre for mye ut av det, for det er absolutt det siste eleven vil. Det er både bra for læreren og bra for alle. Vi skal heller ikke flytte alt ansvaret over på eleven, da dette kan skape en ekstra byrde i klassesituasjonen. Og viktige ting kan være greit å gi eleven skriftlig. Ja, han ble jo valgt som en av USAs aller yngste presidenter noensinne. Og det var i 1960. Og allerede i 1963 så ble han skutt i et attentat i Dallas. Men hvilke andre presidenter har vært utsatt for attentat i USA? Camilla, vet du det? Camilla?
Han heter John F. Kennedy. Vel? Bare glem det. Jeg trodde du spurte om hvem det var. Hun spurte hvilken andre presidenter som har vært utenfor. Medelever som forstår den hørselshemmedes problem kan være til god støtte. Men jeg skjønner jo godt at det ikke er like lett for andre å sette seg inn i vår situasjon. Så det å kunne prate om det, alle sammen, i trygge former, det er veldig ålreit. Og en skikkelig klok lærer er jo selvfølgelig til god hjelp. Da jeg begynte i klassen, så kjente jeg nesten ingen, og det var ingen som visste at jeg var hørselshemmet. Så de mobba meg litt da, fordi jeg hørte dårlig og hørte feil og sånne ting. Og så sa jeg dette til læreren, og han sa at jeg kunne få lov til å fortelle klassen hvordan det er å være hørselshemmet. Og etter at jeg gjorde det, så ble alle veldig mye mer hjelpsomme, og de var flinke til å gi beskjeder og så videre. Vi håper du som lærer og du som elev har fått et innblikk i hvordan det oppleves å være hørselshemmet i en skolesituasjon, og hva vi kan gjøre for å bedre situasjonen. Som vi har sett er det ofte enkle grep som skal til, i tillegg til at tekniske hjelpemidler er tilgjengelig og blir brukt. Så det bør ikke være nødvendig for den hørselshemmede eleven å føle seg annerledes enn andre. Vi har alle rett til å kunne trives, og derfor er målet ganske klart. Problemet med nedsatt hørsel på vår skole? Glem det.